Hei tid, så det atter her vi en nødgen parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Ronny Petersson som teker seg av det ljøtekniske, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, ja, vi spyrer hver affær hva ligger av Gjerstan, og derfor jeg spyrer Paul atter og idé. Ja, til grunnen vinskaper, altså. Jeg vil sende opp til vi Darius og Daniel, og i Daniels bok kapittel 6, ja. Hvordan gav viner der var? Konkeren her, og det store veldige rysen, og Daniel som jeg var en træler, borteført, tidsen. Så det en kjallsamme vinskap. Ja. Det ständer om att som vi vin omgångsherren till som möttast han och satt man hans har varit om åpenbara och då. Och man tänker att bäge Daniel och Darius så störst i honom. Herran. Ja. Så vi ska där för mer. Som vi vin omgångsherren till möttast han. Och satt man i hans herra, ska vi att han åpenbara över då. Och det då också här om han satt med alla som Daniel satt och i för gode. Och hur han levde ju ut i satt med alla. Och det tids mer som om att Darius ösne kom att leva ut i satt med alla. Ja, men det sker på grund av Daniel. Jo, nettopp av Daniel. Ja. Men øysene jeg tar i årsøk at det tar som han var setter av støttene sammen vi. Og som han var, så sier han, ikke bedre enn tøyre. Og i sin oppgave, så sier vi til at han kastet heter av han, og tar vilje ha han vekka på en eller annen måte, og tar finner han ikke i lovgjensa. Og det nok så løs at Taimon som har satt med det herrens være åpenbæra over at det så holdtekende at være viner vi godta, som viner vi vina. Akkurat, ja. Og den vinskaperen så holdtekende at smakt så sutt at herren gaur, det sa vi da øsne, ja. Tar vi til å smakka, og øsne se hvordan gaur herren Ja, vad har du så sett stein 4? Hver skal vi fære, spurt der, da? Ja, hver skal vi fære, så tar jeg hatt det til verlagen at opphavet til løyve kommet inn av byggva som ja? Opphav løsens. Ja. Så han ikke var en god. Han var løyve. Han løyve. Jeg har alltid hatt det så utroligt ta i tannvinskaperen utvecklas mittlen två män som Darius och Daniel. Så här ser männen som skulle tant kanske ta lompa. Tar finkarna gärna lov som skulle fettla Daniel. Det Daniel för eja. Inte tillbe till näkran utan kanske och så länge tog. Och första Daniel sa att det att det slår upp väldigt tøyen, så slår det ut på pelar ett lockshart ettla. Inne i så kassar som heter ut 4. Ja, så först han lite där, så får han in i det rummet som han bor i. Vi väntar mot Jerusalem. Och här ber han tror jag för en dagliga av fastas. Så börjar han in här. Och börjar vart här och hukte och vita hur han reagerar på det här. Och sa till kongen jag klär han att han gör det. Ja. Så i grunden så tar det råd att ge vi tar man av bena och ötlun tar det här att träta. Ja. Det var enten av det hela. Ja, det var enten, ja. Och tar vi också som tar arbeid vi har i fyra gode och i fyra för en öron, i fyra åkara kär och i fyra tar man vidt samla samma vi eller vidare och ösne i fyra alla människor. Så suttjar vi det här hur allvarsamt bra det var
som tar att vaft sig en oja. En ordentlig fettla. Ja. Ja, det alltså jag huxar mer och mer om det som tog en gånger alltså som man äldst och Ja. det akkurat det här det viktigaste i livet här som det viktigast inte att tracka fel. Nettopp. Det vi skiftar vi människor. Ja. Det är vi som vi är människan, ja. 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 Att man är ofullkommen och att man inte klarar allt. Det är rätt. Men det är människaligt, ja. Men det att du gör sådana rådger samma vid öron och mot i ögonen som är så tonaliga som Daniel var, att det är obåtaligt. Ja. Ikke för Daniel. Så Daniel var lika tryckor och i levebölden som han var inne till sig själv och i bön. No? Ja, nämligen. Det är akkurat det. Och då på ibland har vi några dömer om personer samma vid levorna. Ja. Och det vi tar till döms David. Because han gör det ändå alla levon som kom för när. Ja. Och tar han passa i fylke. Och så har vi hin olutna profeten. Som skulle färra att han skulle boa faktiskt dom från Gode. Men så måtte han inte färra samma vid heimater. Att för annan vid heimater. Men konger lats du gå så att ta emot bådskapen och fick ivetalan till att komma hem vid sig. Och tar han så för oss det, ta blev han alla upp en ävna lever som bara drapade han, men han inte gjort vi han. Så lever och profeter till höska samman hvis profeterna löjena. Annars inte. Ja, det är. Och det är. Han har ju varit upptäckt långt i förr. Det var han den här profeten. Ja. Och sen gör det bara inte mot det som han var bien. No? Han får inte rätt att. Så han skulle inte för en annan vid utåt. Nej, alltså han gjorde allt rätt först. Ja, först rätt, ja. Men så ända inte rätt. Nej, ända inte. Jag vet inte akkurat vad jag säger och nu det äntligen. Vi kunde inte sammanlukna till tøyna under lovene och så till tøyna i det. Men och här som vinskapen samma vi har och finner det och metaljan som talar till ditt hjärta. Ja, man kan också säga till att han mest tydliga mycket vinskapen. Det är vinskapen och vi har han själva. Ja, det är helt visst. Ja. Ja, det är det. Det är han som skapar hit. Det är han som fär hit och lä. Han som säger till görsen kongsens görster, säger han, är som arlöser i gott sånt. Så här var det hjärsta som och gärna kanske som är sådana kvapert och så vi ska för mer av ekviliga skilagård och sätter iver landsparsarna imiskar och så ska det hämta. Vi så stora japert i för öjna som tar överhånd av, va? Det är alltid öliga trist, men att det ligger nog till det mänskliga eller inte. Ja, det gör det. Vi tar var en döm om hammarna som har atlander om undergång och hela stora skala så. Det var faktiskt alla jötar, alla utrotna. Men det som man så hej atla Mordecai. Det så är han själv efter. Och det var en konkurrent i bolagen här. Ja. Som eisen blev lumpar faktiskt. Ja. Ja, till nekvas havriga händingar i skriften och da jag också om att det här så var det morgon da jag läste efter och så får jag också om att det här som ligger nog så nær och ätelsne schema och det som så är nämnde ju Jan om att sattmalan som är ankon öron lojkora
Og han sier her, ta i sutt himmeltøyen, versk fingra tøyna, manan stjøttenar, og i tumurgjørst, kvært ta menneska, at her kommer til å i ho, menneska badne, at du teker der avtøy, til Salmor 8, og vers 4 og 5, eller til 5, ja, 4 og 5, ja. Og i samband vi dette her, så sutja vi dette her, at Herren sier, og det og i Hebreerbrevet 8, 12, han sier, hette sattmalen, jeg skal gjøre vi teg, ettertar det her, sier Herren. Jeg skal letja lover møynar, og i sinne torra, og jeg skal skriva til her og hjärsta torra, og jeg skal være god torra, og de skal være folk mot. De skulle ikke lære hver annan, eller hver nasta søyn, og hver bravorsøyn, og sier, kjenn Herren. Og så kommer det til, de skulle alt kjenne meg, fra henne minsta middelen torra til den største. Og jeg skal være øvrettvise torra naivor, og ikke langt å minne synder torra. Jeg husker jo særlig om han som ber i 4 versene her, og hvordan han vi okkon, og i det, at dette finner du oi, Daniel, at det ber i, altså, det tar vi ønskjene å si vi Daniel, kjenn Herren. Nei, nettopp. Ja, at han lager en tøyne, så skal han ikke gå til denne rettere. Men dette var lagt oja. Og han sa, jeg tror ikke vimmen som Øystein var sammen med noen. Her er utleggt han. Ja. Men tar ikke vi inn i hese myndene. Vi har vært inne i Daniel for noen viker siden. Ja. Og ta nevnte jeg dette her, det stender om han eisene, at det var høver anti ugenom. Akkurat. Ja. Og det her som det faktisk det som landamal, ja. Og det landamal inn så helt avgjørst inn i tøyene og i det. Kristus og i tikkun. Ja, at det mynd du ser her, av her sånn her, dransjen som ble tikkner så ønsker, og skulle være løytende kanskje noen her, og Daniel spurte om han ikke kunne slippe fra etter maten som kongen gav dem, og det ble prøvet, og det gikk jeg vel. Så kjør vi til at årsøkken for at han spurte vi at jeg var en sattmale som han var rundt det da. Og det var at han sattmale han ikke ville brøte, vi livende god. Så ånker han så var han inne i oje som vi skift, langt å ta. Og fann nøye for egen noen, det som tjener noen. Og ikke minne at det her var flere konger, altså, et eller annet tror ikke det godser. Men det tog når Daniel levde, ja. Kyrus og veisen her. Og så anker annar, ja. Så det skjer i det daglige løyven og hvordan allmynteligere han og i sånne støvetakene, og hvordan troverdig han og hvordan bøynereisen han tar han sier noe, og grunnkjøver for det, og så det bedre enn hit, og så selv han det vil ta sett system 4. Det som han har vært nødt til å gjøre. Vi kjenner ikke i rønt. Det var herrens. Akkurat, ja. Ja. Det noen vad signa dømer, og 4 dømer kan man nesten si eisne, og i gamle paktene. Og her så Daniel en av den personen, her er ikke negativt stendrom. Nettopp. Altså, slett ikke. Og det var faktisk det samme vi Josef. Heller ikke negativt, da. Og tog blev der ofta sånne vad signa 4 mynder. Men kanskje de fleste av oss, vi har lettere vi å kjenne noen atter i sånne som Petre og David i eisen, ja. Ja. Det ikke så fullkommen som vi vil til yngst. Altså, vi ikke være som Daniel, eller vi ikke være som Josef, ja. Eller ikke være så for sundagsklassangren jeg vil lykkes Daniel, og jeg vil lykkes Rota, synes jeg sundagsklassbøttene. Og hun var jo eisende, her var ikke lastant om henne. Nei. Så det nær sånne personer som på en eller annen måte ganger undan. Ja, jeg var i havn en tur. Det var nok i
i kjar, det var det sørst i vikene som føra. Og så kommer han en kvinne inn her som og så sier bare vi henne, jeg kjenner til, men vi visste ikke at det kunne ned, og vi pratet oss inn og løt, og så sier jeg, du kan godt færre bare inn og er ned, så vi skulle møte opp, tog en kjenne hver, 17 en som men det har vært sin det av. Jeg drakk når vi tog inn, ja. Og så fører hun inn, og så kommer det ut etter. Og så fortsetter jeg da samtalen, så sier hun ved meg at jeg var ikke for det. Og så sier navnet, så sier hun ja. Og jeg et 2 forsvar, sier hun. Og jeg lurte alltid etter det, sier hun. Så bare fram. Jeg lurte alltid etter det, og det som gjør det så leste jeg litt, eller så godt til dette, at tid sitter og prater sammen. Om slik virkeskifter som her var så større tøtning og løy med tjok. Og jeg var særlig oppbygd i rævene, hvis jeg nå har en færre lust etter å snere, at hvordan det bare fleit, altså. Fra henne og til Moin. Det var akkurat som at samtalen fortsetter bare. Nettopp. Som vi tar her. Ja. Akkurat. Og jeg så ikke det øyne, og det bøylte vi tar var torskvalt. Og vi tar gjørskvalt. At til almindelige menn, og almindelig prat, men en helt øren støye. Og tog hever hette pratet om han løste disse mennene. Fra tog der var og til å være til tar det i det. Flere av dem. Ja. Det noe som vi på en eller annen måte oppvaksen vi, og som på en måte godt, men som eisende binder oss. Og det det her øyla respekten. Altså, vi tar sånn respekt for gode, og ofte tog som hører vi til det som har vi samkommet i kyrkja gjøre, at det blir stuft, da. Men bare så vi stand i tonen og prater, så nekker at det noen fantastiske samtalen som har vært, eller pratene som har vært, det har vært helt spontant. Jeg møtte mennesker, og vi får ta som et eller annet, for bare parster åpne for at ta som det andre. Og det har vi sagt før, det har vi alltid har yngst med å få vi inn i sendingene, det her fria pratet, ja. Det har vi ikke bundner av en manuskript, eller noe sånt, eller vi har planlagt så øyelig, vi har faktisk ikke planlagt. Jeg ikke peiling akkurat for å ta oss om det, men jeg sendte i morgen, her var det inne av Josef og Daniel. Var det, ja? Ja, men jeg synes det er en vinkel allugal. Ja, nettopp, ja. Altså, det du også bare med dette verset, Salme 8:5, at hvert ta menneska, at her kommer til å jo. Menneska batne, at du teker til av tog. Og tar jeg bare hatt uttrykket her. Menneska batne at du teker til auto i. Ja. Det så veldig det, og jeg citerer nemlig til verset, hvis ikke akkurat hva det stod, det som kommer 18 da. Du gjør det til lyte lagre enn god, vi heier og dårlig kruntet til det. Ja. Og då så syns omvänt här väldigt skaparen som vi kom inte utan om han alltså visst det kan inte förklara hur allt kommit till. Det kan godt förklara hur det fungerar. Men hur allt upprunaligt kommit till inte visentlig förklaring. Men samstundes så vi da likevel her at vi har akkurat skild, altså. Vi vita själva vi också att det ongan tog näka komme av ongon. Det ber helt einfalt inte till. Och en annan så är det här till att
Arne Fax Einstein og hans lykkar så helt visna folk til at universet og alt det hei alt tog være. Ja. At det ångan tog være ikke. Og det en naturlig tanke å huksa. Men så finner det av at hvis du ført etter at alt endar i ångan faktisk, og knapplig så et øyelig bulter som det kallar Big Bang, ja. Allt ver størst. Og jeg sier så ut i sendingen til morgenheisen, og det er givet unga lød jo i, at det stora bulter, det kom til god seie, verljøs, ta størst det. Og sjálvan det hevet det alt til være. Altså sjálvt universet hevet for så vidt eisen alt til være. Men når det kom i tøyna, så var det ui gode. Det var ui hånden, og ut fra hånden at alt ble skapt. Og det var enda sagt om Jesus at alt skapt vi honom. Ja, men det ikke alt var til vi honom? Jo, alt var til vi honom. Ja. Så det og han har gjort seg så luttland. Ja. Du gjør det, ja, hva det av mennesker at det kommer til jo, menneskebattene at du tek der av du gjør det til lyd lagre enn god. Vi heier og dårlig krynte til det. Ja, men hvis du så hoksar om at det jeg skal letja lover møgnar i sinnetorra. Og jeg skal skriva til her i gjørstetorra. Og jeg skal være godtorra. Og det skulle være folkmøyt. Hva er det å si om det? Jo, jeg tykker at det her vært det som god fra byrjan atle i menneskene. Da jeg har sett akkurat første foreldre i Edens Orsdagere, vi er så veldig ofte opptidsen av kunnskapersjenen. Det har vært nevnt mer positivt, eller ikke positivt, men det har vært mer nevnt i skapende sjøvene enn lysestreie. Og det kommer så veldig fokus på kunnskapersjene til at både ligger og hest ned sjenen som er det kunnskapersjene, at tid må ikke. Vi kunde kanskje hoksa okkur det at god Samsons har sagt det helter av lysens treie. Men det veldig anonymt at det stender bare om det at det faktisk standa så og så at det standa midt i Orsdageren. Og det finnes lov til å ete av ødlundtrøven utan av trening til kunnskap om godt og vilt, som egentlig deians tre, at du tar for det deia vissere. Men jeg trygg for det, til sjåvande, det blir en hypotetisk der klokk, blir jeg sige. Men hadde akkurat første foreldre ete av lysens treie, så har alt vært øvelse. Og lysens treie jo faktisk Jesus. Så Jesus lysens treie for okkona. Så har alt dette her kommet inn i mennesker fra byrjan av. Så har det vært her at han har lagt loversynner og i sinne okkara, og han skrivet her og gjørst okkara, og han har vært god okkara, og vi hadde vært falkansere, faktisk alt mannen attene. Men av tog at de valgte det eneste fram om lysestre, så ble støven som hun ble. Og frelsa måtte jo komme inn, vi lyfte sånn, og vi ødler som vi ofte tås om beie jolen og påsken, og taket her fram, kanskje særlig til ham, men som alltid til av og galdende. Ja, men hvis vi venter atter til at det satte kapittel Daniel, så sørst du at Darius metaren, vers 8, tok vi rydgen om, da han var 22 år. Og Darius tok næst å sete i rydgen 120 jattlar, da skulle du bygge om alt rydgen. Iver tar sett han trutjar, iverhavdingar. Daniel var øyn torra. Og for i timen skulle jattlande gjøre rockskap, så konkurren ikke ta opp heie. Så kommer det her, inn i myntlen. Men Daniel var donalerien hinner iverhavdinganer og jattlander, tog at høverandver og Johanen, som du nevnte i Johan, ja. Og konkurren har Jehova sett han iver alt rydg. Og her var det, og heser her brøt inn. Ta rundt i iverhavdingene og jattlandene. Finne også klea Daniel 4, vi vil sånn rydstyr noen. Men det har funnet ikke misbrott, han kan gjøre.
og onkan øra at finna. Tog han var tryggvor, og tja honom fanns kvarske autonaskaper et ørat. Ta satt du hese menn, vi finna ikke at klea hentan Daniel 4. 8. Så skulle det være at vi finna til augustiska hansara. Og så fører der inn til kongen. Ta satt du der kvar vi annan, et eller annet. Ta satt du hese menn. Vi finna ikke klea hentan Daniel 4. 8. Så skulle det være at vi finna til augustiska hansara. Og beina vi handla der. Så torst heser iverhøvdingar og jatlaner inn til kongen og satt vi han. Kongen liv i alla räver och så kommer att visa lovene som tar vill ha han ger. Chev tog nu kongen slukt far på och låta vara kongen skrivliga så att efter tar det obröjtlig och lov metar och persar inte kan tagas attor. Darius lät tog skrivliga hetta far på vara giv. Och han tar det här som utvecklar hela sövna om Daniel och Leopold. Ja. Ja. Og hadde her så sjåvant æstene urslutet av at ønskaperen kom inn i heimen, kom til, altså. Ja, jeg tenkte om det er teit å si til Janne. Ja. Jeg skjønner at det træge her som det er ute av, va? Ja. Ja. Men så läser vi detta som nevnte jeg börjar vi. Men vi tar samma som Daniel fikk av vita detta var skriva og sett opp foran inn i huset her han eier sjæl. Og i sjælet så er noen åpen vinter i venter mot Jerusalem. Og trutja fer om det i en fattlande knä og i bøn og takk for jeg som Guds just som han har gjort av. Og så færa mennene inn og oppdager hva han gjør og tar færa bøynløs til kongen. Og minner at det som han er givet på om. Jeg har alltid til så hovedtakende hvis du leser kvært og samtal, så det er ikke lenge samtaler mitteltor på etter det, jeg så løtene, men du ser og synter, han. Du er bare reaksjoner som kongen, vers 15. Ta i kongen har til dette være en ekkelig tunker, og for å huske om hvordan han skulle frelsa Daniel. Lykka til saulen tjekk nye, rønt han å finne ut ved hjelp på han. Men disse mennene tar gavst ikke, ja. Så gav kongen til på at han skulle fære til Daniel og kaste han i leivebølden. Men så er det hva han sier ved Daniel. Men kongen tog til år og sier ved Daniel, god tøyn, han som tutterskar en som avår, han frelser til. Og så vil en steiner lagt det, og så er det lagt låka. Og så skulle det alltid i steg. Så skulle det alltid i steg. Leivene mettar og Daniel borster. Ja, at det og metar i hovedtakende, tar vi suttja kongen, hvordan ringte han hevet alle nottene. Men Daniel, han ångan nei. Nej. Han kan det. Han minner om Peter där han ligger i fängelset och svävar. Ja. Jag så ser med Peter som ascender rättest arbetsgentarna. Och bannar på att han kände herrarna. Och så att han har kvitsarna var hela andra var kommen. Och han inte kunde tia långare. Och så blev han sett faster. Och han var alltså ta vakt till Iron. Och han var faktiskt bunden till sina vaktarmän. Men så kommer angelen og leter opp, og her tatt vi huske om hva han svever trykker. Ja. Han ligger i fasta svøvne, og vet at dagen etter skal han være tidsene død. Det er det samme vi Daniel her. Hadde han visst det som var sagt, at ta du være gammel skal den andre kyre til, og løyer det her du ikke visst. Ja, han är ganska alla helst också om det. Det är möjligt, ja. Ja. Det är just då bank 4 då någon alltså. Han skulle ju låta löv där efter, men han lät det var 18 där. Ja. Och det är så akkurat det här att det är han som kan hötta goda och han sa attlandare. Och han fröjar ut
Det som så hux eisne at man kan ta vi her, til det som stender i Hebreerbrevet 11, ja. Du faktisk spiller det, ja, men hvor hjelper han ikke mer, ja? Hvor får jeg ikke hjelpe? Og det noe som vi ikke kunne gjøre, som såla som svære på ham. Det eneste vi kunne, vi har finne det her i Hebreerbrevet 11, ja, det är tror kapitlen. Han säger här att vi tryck då ju att läsa utan han finns det som lovar vara men det så att ha längt borster och hälsa och jotta och att det var främmande utlänningar av görna och så kom att så här vittnen här tror vittnen här om Abraham och Berg om Jakob och Josef och Moses och så säger han här Hvor skal det tala meg? Tøyen har ikke rått til om jeg skulle sagt fra Gideon, Barak, Samson, Jefta, David, Samuel og profeten, som vi trygg vunn og sier av kongarudjon. Ut into rattvise, fingo lyfti oppfyllt, tippte mån leiva, slakt og eldsbal, sluppi undan svørsek, fingo styrk etter veiklega, var veldig i bardea, fingo fudgjende herrar av vujja, kvinner fingo hinner deg og sunne atter oppreist, Anner var, så nu venter det, Anner var lagt av Pynebank, og tog ikke vi utløsning, fyrir at de kunne få av lot og i bedre oppreisen. Anner måtte tåla spott i hovflanging av bond og fengehus, de var steina, sea sunter, fresta, dripen ved svøre, de gikk i seiaskinnen og geidaskinnen, de li og nei, trångt, ringaviffer, heimeren var det ikke verdt. De flakkar i øyemørskene og fjøtlen, i hetlen og skåren i gjerrerne. Og øtle hess, tog at de hadde vittnesbord for tryggsynene. Finke tog ikke til å love. Og så tyr han her, tog god hei framman undan atle okker nægga bedre, så de skulle ikke fullkomast utan okker. Og vi tar ikke til å si at troar hetsene, til de som nevnte under fyrra personene, men henne var sannelig eisne troarhetjer. De som ikke finker til som de, og vi kan spyrja, ja, men god, hvor gjør du sånne måneder? Men jeg tykker vi må huksa til, og skilja til eisne, at god god, og han vet alt, og han hever sine atlan og i atlon, og han oppe mot fortsettans veldig her og i heimen. Sjalt om siren vunnen, så sudja vi, da sier Hebreerbrevet eiste, så sudja vi ikke alt lagt under Jesus enn. Men vi sudja Jesus, fire til at han lai deg han. Så sudja vi den krunta vi dårlig og heier, sier han, og i halte og i 20. kapitlet som du var inne i Jana. Nei, til i øren kapitlet i Hebreerbrevet. Men alle hese, tog at jeg hadde vittnesbord for tryggsynene, finket tog ikke til hans lov av hver. Og her det bare vi må si, ja, men god god. Og videre mennesker. Men han den samme fjoknad. Og til så sier jeg gosser til at han råkner ikke nærkene meira verdan eller nærkene minne verdan, at til tog han handler så som han gjør. Ja. Det ikke det som ligger ute. Han elskar alt syne luganegv. Du har det få vita fra Patriot. Akkurat alt det her. Ja. Som du nevner nu, va? Skulle du lije for rattforskuld, sier Peter, va? Akkurat, ja. Til grunden så var det for rattforskuld til jeg sier lije. Ja. Og for rattforskuld ble det bjerka. Altså i hinnom flatsen. Ja, nettopp. Så på en måte, så vi dødlånt som kåren på en måte. Mhm. Ja. Ja. Og du vet høyre eiste vittnesbordene, det vi vet at det har nekva mennesker rundt om i heimen og forfyllt, og vi har driven for sånne trykva i Jesus. Ja. Og så har jeg eiste noen vittnesbordene hver god gruper inn på samme måte som vi leser om det i Bibelen. Og fria mennesker ut. Ja, Peter sier det i det 3. kapitlet og Vi kvar en brave. og i 4. Peters brev, 3. kapitlet ja. Han sier at han og i 12. vers
Han och vill älska Loivi så jag gav att det är hållit tonkosynen från Ytlon och varrensynen från Tellasvik. Han vänt sig från Ytlon och gör gott. Han söker fri och stävniga trånen. Tøy eie herrans iver inom rattvisen, og øyre hans vendt til bøntorra. Men Asjan herrans imot tøymon som gjør ilt, og hver han, og jeg kan gjøre det kan ilt, om tider øye for inom gåva. Så kommer han til at det her som tovarst inn i ja. Skoltetiden og lige for rattvis skuld, det til sjæl. Det kommer et år inn som meter det, ja. Løvsalt, altså. Det var løvsæler, da. Så det til sjæl. Her vi ångan øtta fire tøymon, og vi ikke rad. Nå, jeg halte ikke herren Kristus og gjørsten tikkara, og vi alltid til røyere verja tikkum for øynene og kvarjon, og vi krever tikkum til rokska for vevna som vi tikkum vi spekføre og øtta, som de har gåa samvisk. Så de som lasta gåa et for tikkara i Kristus, kunne være til skammar og så som de bektala tikkum fire som vilkjera menn. De bedre er a loja for gåan appor, enn om så viljegods enn for ringa. Kristus døg var sin øynanfor for sinte, rattvis for i årattvis, for at han kunne løye og kunne god. Han løy deian i holden hon, men var gjort livande og i andan. Så her er nekka som vet. Ja. Skåa her. Til akkurat det. Og her er liklår alltid her som man sier, at helge herran Jesus Kristus og gjørsen til kare. Ja. Og ta også om at det her eisne, hatt det omstøver som vi her okkar leien av øyla ilt via hoksa okkom. At mennesker virkelig kunne fære jøkne sånne svara trångt og løyengar fyrir sånne trygg. Men hatt det en verleik tja rettelig nekvån tryggvand rundt om i heimen. Og jeg er selv samført om til at det som skapar henta frien her okkar leien er at evangeliet og sunnare tog og lengt atre togene hever haft så størst valgt. Orgos fikk valgt stendet det i Apostelsøvn, ja. Og ta ble frier, altså. Ta Orgos fikk valgt, ta ble frier. Og jeg tykker at vi njøta av tog frien her okkar leien at evangeliet hever haft så djupt rådfeste i følelsen av okkar leien. Og det her så skapt fri, altså vi vet ikke om at det er ikke totale frier alle seg rundt om tjokken. Men vi kjenner lite til at man fyrir sånne trygg verer forfilter og enda tisene døvene. Men jeg så husker jeg likevel om at her selv om vi ikke har det, så være vi trangt av imenskene omstøv. Det kan være sjuka, som er rettelig utbrøyta, og det kan være et mulig annet. Men så husker jeg om disse versene her i Filippebrevnen, her som han sier gledest i herren, alltid. At du sier gledest. Milda sinnet tykker av alle mennesker kommet, herren er nær. Og så sier han, store ångon fire. Nei, let jo ødlån til som tid innskja. Altså, vi er ikke avmarska i her, og tog som tid innskja. Nei, let det jo ødlån til som tid innskja. Så vi er ikke atterhaldende, vil jeg si, tar man bier om ut fra sinne nei, ja. Nei, let jo ødlån til som innskja komme fram for god, og i akadland, og bøn, vi takk. Og så kommer Sverige her. Så kommer faktisk bønner Sverige her. Så skal frier god som styrer opp om alt vid, varveida, gjørst og hoksande tykkere og i Kristi Jesus. Og vi er at vi her, kja Petri, varveida, eller helge herren, Kristus og gjørsten tykkere. Ja, det er så løst. Och som du Jan det du komst in att här. Ja, nu är vi 2 år i hus, ja. Anna Koja. Och hon förklarar på så och jag har fri. En fullkomna fri. Och som att samma i herran, va. Och jag vet inte om vi har kunna sitta här och ta sig så som det gör hvis inte hej åt dessa lötnar i den mitten, va. Och till en sån frier att du kan snacka med att han säger i sanningen kvar kan borstäka frien som han gav och kvar döma vi till lov som han tog av god själv rätt och sted.
du får en fri som grund av at god til rettforskjørste, og andre kan takke fri fra der, og andre kan døme det. Så, altså, det så utrolig effektivt. Hvor kan døme vi til lov som han tog av? Ja, han tog han av, va? Ja. Så han sier i Rambran 8, vers 2, at lov løsens anta hever, og i Kristi Jesus, løst med fra lov syndarinnar og deg, altså. Her er ikke etter av tog som hever synd og deg, og det man gjør, og tog være til så omøtelig godt, tar man så kommer, og man skal si noe, at vi så privilegeret i fargen, altså. Vi frie. Ja. Så anken kommer inn og forstår det. Anken bryter inn til det. Jeg minnes en eldre kvinne, og jeg kom fære sammen med henne i Danmark. Hun vært vidtja døtrene i i Jyllandet. Og hun var pura fra seg selv, altså. Tog jeg at døtrene var ferdig arbeid som var ansvarslinjen, ta det brått inn. Og det ble stjålet ur husen henne. Hun var fullstendig lamma, altså. Hun fikk ikke kjørst. Hun omkant i løyven opplevet det. Hun bor klagsvuk alt sitt løyv. Og omkant i opplevet slukt, altså. Hun var ordentlig sjokkeret. Jeg sette meg tjåen i, så jeg sa til at hun hei et ordentlig ringt, altså. Av vi høy. Men hun levde meg og at han, og det hendte ikke atter, når han til løyv igjen. Men det får inn noe i henne som nærka, som hun altså ikke også jeg kunne være. Være løy. Og ta jeg i hessen her, ikke et hessen her som framtid der, ikke gjør seg nærka noe annet. Bare brått inn og tidse og slapp seg sted. Men hun sa det, altså. Ja, det ja. Her fast om månen og hvordan vi lever, eller hvordan vi slipper livet her til åkken. Da jeg vet være gammel eller eldast, og ikke er ute i daglige livet, noen eller arbeid, noen og så framveis. Hvordan godt vi det her, da? Så var jeg her. Helt visst. Helt sikkert og visst, altså. Ja. Det er helt en standard, altså. Ja. Det ja, alltså vi tackar det ofta som giva och det är giva. Det snackar så vi tar förtjänt. Det är giva, ja. Det är giva och vi evangelien och vi tar att evangeliet har så ja, alltså så ryka raser här i färjan så hävda alltså det skapar en atmosfär och jag samfälla. Det blir det nog så bakvänt när man och den här lustar efter tajmen som vill göra det bättre än det är. Ja, det är att blir det bättre. Det blir bara bättre. Det är så det. Det är rätt där, men alltså för från ena av oss. Alltså är det bästa komma som vi evangeliet som kan komma. Jeg husker om at du nevnte at her vil til lovløsens anta hever i Kristi Jesus er løst med fra lov syndarinnar og deiansa. Og til lovene var vi ødel bundnet, syndarinnar og deiansa. Det var ingen som slapp undan tog. Men vi, Jesus og Kristus, så er en sterskere lov kommet. som løser oss fra oss nere. Og jeg har ikke nevnt det før. Jeg vet ikke om jeg nevnte Jesus samband her, men hvis vi tar dømer fra de naturlige løvene, så er vi mennesker helt utrolig. Vi er fantastisk, men vi er avmarskede. Vi er avmarskede til landgjørende, kan vi si. Og vi er, ja, vi har ikke evnene i oss til i langere tid at klare å bevege oss i sjøvnen til dem. Så lenge vi har orskene og evnene til det, så kunne vi holde oss oppe, men ta et gang 4, så søkker vi det. Og hvis vi så får til det elementet som er det luftene,
Det är inte ett människa som kan flickva. Du kan svimja, men du kan inte flickva. Og tog jeg vi være helt nydre av tingtelån, ja. Og vi er ikke skapt til å bevege oss først og i sjøvnen, eller i luftene. Men vi har på av støv funnet kompensasjon for at vi kunne røre oss og flytte oss, beie sjøvnen og i luftene. Men det krever at vi får inn i til dømes et fær, et skip, som klarar uppfylla lovnar för att halta sig flotande. Och inte bara se, men eisen i okkon, kan halta okkon upp, ja. Och det samma vi är flickva, vi snackar om att vi tog för ny, jag ska stå och cykla, ska flickva, nej, jag flickva, säger vi då. Men mitt flickva ju inte av okra egna kraft. Vi ser okkon i ett flåfär, som hever krafterna, hever evnene till att lytta bei sig självan och okkon upp, og føre oss til her som vi skulle. Og det er så naturlig for oss i det. Og tar vi så overfører det til andalige, så er det faktisk lika naturlig. Alt det som er omøveligt ut i andalige tjåken, er møveligt og i Kristus. Så han har oppfyllt alle lovene som skulle til for at lytte oss opp og for å halte oss oppe. Og det som er sikkert ligger i oss her, at til lov løsens anda hever i Kristi Jesus løst med fra lov syndarinnar og deians. Og jeg kan tenke det neste verset vi er reisende bare for enda av tog. Det som loven ikke var ment å gjøre, vi til at hun var måttleis av holden. Det gjør det jo god til han sendte sånn som lykan syndjon holde, og fire synd, og de felte syndene i holden, altså i holden til Jesus. Fire til som loven kravde skulle være fullgjert i okkon, som ikke liv etter holden, men etter andan. Ja. Så altså bådskapen vi har, altså vi evangelium, er så, altså, det er så rykt. Det er rykelig, begge til livet, og ikke minst for javnlagen. Det er det, ja. Jeg tenkte på oss det var sonnemarkenen, vi var brevbrøding. Vi betestet da var det hetta kom til mig og Darius og Daniel. Det kom til mig ut i form at kvar var tryggare. Darius eller Daniel. Det tycker som om at og eisne at det som frieren som valgte i uttala løyve. Vi så ikke Daniel, der kunne ikke teka frien vekk. Men til at Daniel får gjøkt noe til trångt som han får vekkna til at konger det gjørs disse lovene. Til at tok frien fra kongen. Og han var nok så interessant. Så at konger, han fikk det ikke sjov, altså. Han vakte i alle nåttene. Og så, i det med lettingene, 12 av morgenen, vers 20, da får kongen opp og skundet seg til leivebølet. Så satt han fyrt der, han fyrt. Til han narska i spølen og røpte han av Daniel vid sorgfullt der i rødt. Han tok lår og sier vid Daniel. Daniel tog tjener i hans livande gods. Hever godtøyen som tog diskar enn som avur. Være mentur av fredsa til fra leivenom. Og Daniel sværa i kongen. Kongen liver i alla ræver. Og så sier han i sjørene. God moin sendte åndsøyen og let atter mot leivana. Så åndsø moin, så tar åndsø moin heva gjørs mer. Vi tar at jeg funnet sækleiser for i hånden, og heldur åndsø skøyft har vi gjørs mot det her konkurren. Og så konkurren, ta var konkurren, ekvelige glæver, han gav på material Daniel opp på bøllen, og ta i Daniel verdrien oppur bølen og sast, ikke moin av hånden, tog han hei tro av god søgn. Tank bare på at det er. Altså, hva fantastisk hetta tala i til hjertet av kunsten. Ja? Og så kom mannakvalten, som før etter møte, bønamøte. Da kom hetta til meg i en iverført om tøytning fra Petersbrauden, kapitel 5, 4 Petersbrauden 5, ja? Og det var ikke minne godt. Og i grunden er sett
herran Darius som givet lovene til verje for Daniel. Att han blev lyckas som hans verje. Han som dömt han, eller gjort lovene. Och kunde inte han låta det hända. Men så han blev löst då. Så här i förra Petsbrava, här läste vi också om en fortjända som öjlig att häva. Men som inte kan göra, det är allt som klart. Så det ständer här att Peter, han ber och rökta fylkegods i vers 2, som tjaken vi skulle ha omkjøren litt i. Ikke at tvingsle, men sjølvkrafter. Ikke for å få ljøta vinning, men av fusen hjärsta. Og helt ikke som tar vil være herrer iver fylkjen om. Eller samkommende, men som fyrer med til fylkjesins. Og ta iver her en åpenberast. Skulle tid få en avfallende sierskrans dårderinnar. Altså, bara till man hoxar om det här som hade nog kallat till. Och som bara hetta vers och vi och åkara dagliga löjve är upptäckna vi. Det är rökta fylkegods. Ja. Och som är det hävda sprutch att han hatt att det kan vara här. Och jag kan också vara av Facebook. Och rökta alla som många som gör sig till känner. Då är det gos fylke. De høyra røttene, ta jo en jøvar, tog at vi tar samme anta troarinnar. At samme som sikva Jesus, han. Ja. Og så sier han okkom fra vanten om, særlig med de unge, han sier, somla sitt unge, vi henne eldre underkiven, og lette til kun ødelig emjugløyka kvars med i åren. Tog godstender henne stolte møte, men djevor hinon emjuk og maie. Ei må ikke tikkun tøy under veldig han godt, så han tøysøyne kan seta tikkun høgt. Altså han sier det i åknet, og kaste alla sorg tikkara han, tøy han over omsorgan for tikkun. Akkurat det ser man, så skal fri og godt som styr om alt veit til det. Og kvøy, nu sier han dette sørsta som jeg skal nevne i det. Vi er i etro, vet Motstøve med å tikkere kjevelen gonger som rølande leiva, og løytar etter kvarjon han færgløyt. Stand jo med møte først i trønne. Tid vita jo at disse som og løyingar er lagtar av brøver tikkere i heimen. Men god allra nøye, som kallar tikkun til evig og dård søyne i Kristi Jesu, etter løying ståttatøy, han skal fullkomma, stedfesta, styrstja og grundfesta tikkom. Hansar valde og i alder og allar av rammen. Så vi kom ikke annet tre sammen om i enda nå og sånn at vantan omgantene det er større problem. For det som i Kristus. Nei. Og til lykka om vi færre tjøkken løyingar eller ikke løyingar. Jeg kjenner løyde til å færre tjøkken løyingar. Det må jeg bare si. Men utan måned av rønta, så er det vært at jeg tror at man kanskje har kjent til at andre har vært så skuffet jeg av den. At det er løyingene som kommer, jeg tror at man ikke klarer at oppfylle alt det som man øyer at oppfylle som er mennesker til å løyve. Ja. Akkurat, ja. Det kan jeg ha skuffet. Men til å møte det mest til at vi har sånn her, vi har sånn her løyungen, eller vi var klokken vi tæva. Du minnes deg jo i far og hei tidsen, han var til Kono Abraham, Akkurat, ja. Sara. Ja. Og så skal man helt til, så var det livet, ja. Akkurat som vi du var ta seg, så var det livet. Leivebøden, så var det livet. Og hatt det for gang av vent, ja. Men skal jeg tale, så var det ikke mulig, ja. Du kan ikke temme leiver, ja. Men god kan. Og hva henter ta, og så hentet Sara ved tid, og nå er så vakker, som var ikke kvært. Jeg minnes hvordan han, Lås Palav beskriver, hvordan gammel de er, og hvordan vakker de er.
att ända far kunde jag ha henne, ja. Men han slapp sig nästan. God säger det vi igen. Kjølt om Abraham hei faktisk leverer en halva leken. Ja. Men alltså, Herren var til versk. Altså, for det om det er vi ikke har feiler, og vi stand ikke alltid, så å si, røntene, så er Herren til versk. Og hentan var jo klokken, Abraham, som han har sagt vi han og Herren, at de måtte skilja seg hvis det kom av omstaver her som det kanskje ikke var som det åtte jeg være. Han var bench for å bli drippen. Ja, til han var bench for å bli drippen. Ja. Så sier til Herren for tog. Og enda far og for å refse Abraham for det som han ikke gjør. Det har måttet for å komme seg her. Altså. Så far han var osäker här. Ja, på en måte. På en måte, ja. Så at det er noe helt en standande inni i hessen her sottmalene som Herren hever i åkken. At enda i veikløykene kan han gripe inn til han som vi kan skava løye fyrir etla kvalving og kalla det og sørja fyrir at alt kommer rettelig etter. Det er jo fyrir Abrahams skilt og fyrir Fares skilt etter hvert det er. At det er veldig kjølsomt. Ja, det er akkurat det. Det er nøye. Det er nøye, even nøye. Og hvis det ikke er veldig så er det slags spår til. Det er det ikke. Det er spår til. Det var det bare for meg selv. Ja, det er spår til. Det er hatt det her allmyntelige og jokken mennesker som vi husker om nå ved den ta. At vi er i grunn til ødlund som kåren, som mennesker, ja. Men som godspann er vi da under halvt øren kåren, enn som mennesker. Ja. Det var godt at vi kom inn i Godsørsk. Jeg helt at vi kunne erstatte det med løkken øren. Nei. Altså, det er så reant jo i det at man husker om oppsøkt noen åren i alt man det vil liva, og alt som bjøver i stedet. Og det man så husker om det er minnes at du at det. Og herre, det var godt at du ikke lett meg fære hessa løyen. Det må man bare sige. Ja, helt visst. Ja. Det er noe som jeg virkelig kan undres da akkurat. Ja, akkurat. Ja. Så han er egentlig gav i okk. Og en standard. Jeg husker jo først om at her sannsyn til Kristoffersson. Why me Lord, da? For just det, skulle få hessa nøye. Jeg som breit kvart etter på synker han. Ja. Why me Lord? Why me Lord? Ja. Ja. Takk for det. Ja. Kan du leie under bønn på? Jeg går feir, takk for at du gav okkom meg til å sitte her sammen og i samtale om det og til dyra bare versk og i hjørsten av mennesker. Tøyner dyra bare løsner som du alltid hever. Enda ikke tøymer som skulder dit noe lige for rettvis skuld, så er det sjæl. Og jeg har mega hoksa om hese versen til Peter. At det var en veldig måneder, Herre. Tja hesson at gjøre det, og tja hinnom som ble befrier fra tog som teg. For å frifullt en oi, og ble bjerga i med en hese. Vi har tidsen bostor av hjørne. Men Herre, det var to som var Herre tjata med bavon. Og tog ljavat og en sæl og sjanker og gjørst noen av taimon som vidt nå kjøtt skulle være samme vi i dårtene om tøyna løsne og noen tøy som hendte i åkken i løyven. Og vi doa bare ikke vi åkere vite at skilja hetta. Men vi kunne her i trunne sier vi til hver vilje tøyen. Du får anka til jeg løy og inn i næka
som vi ikke tåler. Du gjør dere kraften til det, om så skal være. Ja, vi skulle løye for en anstånd skuld. Takk for det her etkjenner vi får daglig at jeg vil titte mennesker som er nevnt i Jesus sending. Gav og fæger. Det var takk om underfotler. Takk for det her familier som vet, tror jeg, som sitter her, og alle henne som virker her, her og arbeid av. Takk for kone og bøtten, og takk for alt det du giver og vi tar imot Herre. Og hva det er godt, at livet er stilt og fri av litt lov i alle godsett og sviprøye. Jeg tar inn en i øynene. Og til takker vi derfor i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Hjertamål kommet at enda, og vi får takke for okken, Anja Hansen som teker opp og redigerer, og Ronny Petersson som teker seg av det lovtekniske, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper, og la meg legge til at parster av Hjertamål som her var vært, som har vært vuster i Iktus Sjønvarp, tar å finne av YouTube-kanalen som heter Iktus Sjønvarp. Og her parsten han kommer så eisende litt her, og han kommer eisende å være senter av Tjei, Kristelig Kringvarp. Tusen takk for Jesper.